alle sammen. Graciela her, velkommen til kanalen min. Her sitter jeg og leker med forsegling, og så tenkte jeg skulle jo vise dere litt forskjellige tips. Jeg har jo testet da. Forsegling er jo noe i gamle dager brukte disse til å forsegle jo konvolutene bak, sånn at når den fikk og den var ødelagt, da visste jeg at den var åpen da. Jeg har jo brukt både det som skal brukes til det, som heter wax, eller limpistol. Limpistolrefil eller lim. Så disse jo kommer i forskjellige farger, og så har jo... Her har jeg brukt i gul, svart, blandet. Denne har jeg blandet gjennomsiktige med alkoholink. Denne har jeg jo laget med vanlige perler. Så det er litt forskjellig da. Den har jo blandet litt fargene når det var igjen. Så tenkte jeg skal vise dere hvordan jeg bruker den da. Det er veldig enkelt. Så disse tingene får du kjøpe nesten hvor som helst. Disse her må jeg bruke jo med varme. Så jeg bruker jo en liten matte under til limpistol. Og så passer jeg på at det ikke brenner ned hodelommet da. Det er det viktigste. Så jeg må la det varme litt, sånn at den begynner å smelte. Kommer jo mye sånne svarte røyk og sånn, så det er jo, vet ikke hvis dere kan se det enda da. Så jeg blir sikkert litt glad her inne, mens jeg holder på med dette også. Enda gladere enn det vi pleier å være noe mer inne i hovedrommet da. Så som dere ser, den renner jo ned. Du kan også bruke denne glassmatta, for eksempel. Skal du blåse den skitt? Pass for at du blåser den skikkelig da, før du oppbevarer igjen for å passe på den. Og så skal jeg ta den stjerna, og så presser jeg jo der. Så lar den stå litt, og så venter til den skal jo bli litt kaldere da. Siden den var jo varme, sant? Det er jo veldig varme. Så tenkte jeg, imens kan jeg lage en med limpistol. Den er jo en lave temperatur limpistol, så den kan jeg ha den på uten at jeg trenger å bekymre meg at det blir for varme, at den limen detter ut. Og så gjør jeg akkurat det samme. Setter jeg den på og lar den stå den til det torkes litt. Jeg har jo vært så galig at jeg måtte bare teste noe, og så jeg har jo tatt en stempel. Og så prøv å teste med den. Den blir ikke den fine runde kanten, selvfølgelig, som du får jo med den forsegling. Men du får jo den. Dette er ikke noe jeg anbefaler. Ikke å legge stemplene dine hvis du ikke har lyst til å teste, men jeg måtte bare teste da. Jeg måtte bare det. Så tenkte jeg kan begynne med å ta den opp den her, og så ser du den fine. Jeg har bare litt rosa og litt svart igjen fra den varme der. Så blir det ganske kult. Fint til å bruke på kort som pynt, eller kan du selvfølgelig bruke til å forsegle konvolutene også. Denne titte hjertet med limpistol. Og så den som er det mest spennende, den skal jeg vente til den er jo kalle. Det er jo den med stempel. Stempels, det er jo ikke varme, for den som sagt, den er jo lave temperatur. Så pass for at du ikke bruker en vanlig limpistol, den er jo kjempevarme. Den er jo veldig, veldig lave temperatur, så du kan jo ta på uten at du brenner deg som en vanlig limpistol. Så det blir jo, det ser ikke ut da, som stempel har jo fått noe, har blitt ødelagt. Men som sagt, jeg anbefaler ikke, det gjør du etter egen risiko da. Men jeg måtte bare teste da. For å se hvis det var noe som vi viser en dag, mangler jo et eller annet hvis jeg kunne lage da. Så det er jo alt etter hva du har lyst til å teste da. Men disse er jo de som har laget til det, og det blir veldig, veldig kjekke da. Så det er en liten tips hvis du har lyst til å ha ting for å pynte korten eller forsegle konvolutter. Bland de, prøv de fram. Det er jo
alltid kjekt å ha til pynt og sånn. Håper at du synes det var litt interessante tips. Og så du har lyst til å prøve deg. Takk for at du var jo her innom kanalen min. Og så blir jeg veldig glad hvis du trykker på like. Ønsker dere en fin dag. Eller kveld der du er. Og så snakkes vi.